Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så skal vi vise dere hva vi har pakket for å ta med oss på roadtrippen vår. Når dere ser det her så er vi allerede godt på vei. Vi kommer til Bergen i dag faktisk. Men det vi tar med oss, det er jeg skal ha med meg et håndkle. Litt fordi at på hotell og sånn så får vi jo håndkle, men siden vi skal bo hjemme hos Grim og Thea så er det greit å ta med seg et håndkle. Jeg skal også ha med meg en strikka jakke, den tar fryktelig stor plass, så den tar jeg faktisk ut igjen, og så bare tar jeg den løst med meg i bilen. Jeg pakker også ned det jeg kaller som loffeklær, men det er da bare en t-skjorte og en pysjbukse som jeg kan ha og gå i på kveldene, for eksempel når vi er hos Grim og Thea. Så tar jeg med meg den geniale tingen her som jeg fikk av Kine. Det er en sånn hode, eller sånn hår wrap ting til når håret ditt er vått, så jeg tar med meg det som jeg kan da bare ta rundt håret mitt når jeg kommer ut av dusjen. Så tar jeg med meg to tights. Og en stabel med singletter. Vi er såpass heldige at vi skal få lov til å låne vaskemaskinen hos Grim og Thea, så jeg har prøvd å begrense klespakkingen litt, men jeg har tatt med meg litt t-skjorter. Jeg har det med å være ganske varm, så jeg tar heller med meg t-skjorter, og så tar jeg med meg en tynn jakke som jeg kan gå med utenpå. Så jeg har tatt med meg to blå t-skjorter, en svart genser, så jeg har tatt med en pysjshorts til fordi det blir veldig varmt og jeg ikke orker å gå i buksa. Så jeg har tatt med denne svarte og lyse genseren som jeg skal ha på meg til litt sånn pynt da, hvis vi skal ut og spise for eksempel. Det samme gjelder den her, men det er jo en sånn genser som jeg pleier å gå med til vanlig også, så det er ikke bare sånn til pent bruk. Og den turkise t-skjorta mi, som dere sikkert har sett meg ha på meg i utallige vlogger. Så pakker jeg ned en svart veske fra Don Donna som jeg skal ha med meg til, for eksempel, ja, til hvis vi skal ut og spise sånne ting, så er det greit å ha en mindre veske. Sminka jeg skal ha med meg har jeg pakket ned i denne Suella Beauty make-up baggen tingen. Så den er ganske full, men hvis dere vil at vi skal vise frem hva vi har tatt med sminke, så kan vi gjøre det i en vlogg eller noe sånt nå, så bare skriv en kommentar. Og så har jeg også en sånn liten lille toalettmappe som jeg har puttet alle sminkekostene mine oppi. Hårbørste må med. Slettetang. Hårføner. Så skal jeg ha med en pakke med smertestillende, bare tilfelle jeg får migrene eller noe sånt, og så er det alltid kjekt å ha med seg. Jeg skal også ha med meg sånn som shampoo og sånne ting, men det har jeg ikke pakket ned enda. Det blir det siste jeg pakker ned i morgen tidlig. Og så skal jeg selvfølgelig også ha med meg undertøy, men det har jeg også valgt å ikke vise frem. Det første jeg skal pakke ned er den baggen her. Fordi vi skal ha den til når vi skal sove i Stavanger, så gidder vi ikke å dra med koffertene inn på seilbåten. Så da tok jeg med en ekstra bag som jeg bare legger i lokket. Så skal jeg også ha med en jakke, men den skal få lov til å ligge inne i bilen, så den pakker jeg ikke ned i kofferten. Jeg skal ha med to ekstra par med sko. Jeg skal ha med de her som jeg skal bruke som sånn, litt sånn pynt, nesten. Så skal jeg ha med de svarte joggeskoene mine. På grunn av vi skal kjøre bil og ikke skal fly og tenke på overvekt og sånt, så skal jeg ha med litt bukser. For man vet aldri hvordan været blir og sånne ting, så jeg har med litt korte tights. Så har jeg med lang tights, enda lang tights, og så olabuksa mi. Så tar jeg med et håndkle. Jeg tar også med litt pysj og litt koseklær. Så har jeg et lite utvalg av gensere, t-skjorter, litt sånn forskjellig. Bare fordi vi vet jo ikke hvordan været blir, så det kan jo plutselig bli veldig fint, eller det kan bli litt møkkavær. Vi tar også med oss noen paraplyer, men de ligger allerede i bilen. Så har jeg med meg en kjole og litt singletter, og så tar jeg med meg et skjørt, bare fordi at jeg har lyst til å pynte meg litt en dag. Alt for mye sminke, og alt
for mye stæsj, men det er bare fordi at det er en plan med det, så derfor så gjør jeg det. Så har vi diverse hårprodukter som jeg bare legger løst oppi her. Vi har tørrshampo, balsamspray, heat protectant og hårspray. Oppi her har jeg tannbørste, munnskyll, sminkefjerner, cotton pads og litt sånn sånne dagligdagse ting. Små hårbørsten med, hårklypa og krølltanga. Jeg legger jo også selvfølgelig oppi undertøy, men det viser jeg ikke på kamera, og så tror jeg faktisk det er klart. Over til baggen, eller veska vi skal ha med oss inn i bilen, der vi skal ha litt snacks og sånn. Først og fremst så tar vi med en pakke med våtservietter. Det er bare sånn, er det en ting vi har lært av disse folka som vi er venner med som har barn, er at alt er greit å ha våtservietter tilgjengelig. Særlig siden vi skal liksom ha med snacks i bilen og sånne ting, og bare da ha noe tørkors med, er veldig greit. Så skal vi ha med et sånn reisespillting som vi har fått lånet av pappa, som er da masse forskjellige spill i ett, bare sånn for å ha noe å gjøre på hotellet når vi kommer på hytta i Beitostølen og sånne ting. Ladeledning til bilen er alltid greit å ha, og nå har vi kjøpt en egen en som vi skal ha liggende i bilen hele tiden, sånn at vi alltid har en ledning tilgjengelig. Den har vi bare kjøpt på TGR, og det er sånn kjempelang en. Vi har også kjøpt et sånt reise fire på rad-spill, som vi tenkte vi skulle ta med i bilen. Ikke det at vi skal spille det i bilen, men det er jo greit å ha med å ha noe underholdning. Over til litt snacks og mellommåltider og sånne ting. Det første vi tar med er en pakke med disse corny free barene. Utrolig gode. Må med. Så tar vi med et utvalg av disse Vasa knekkebrød som er ferdig smurt. De er veldig fine til meg som måltider i seg selv, men også som mellommåltid. Da spiser jeg bare en halv sånn. Så vi tar med noen pakker av den, for å si det sånn. Vi har også tatt med noe av snacksen vi fikk i pauseboksen, som dere vil se at vi åpner i morgen. Så derfor så bare legger vi det oppi her, uten å nødvendigvis vise dere veldig detaljert hva det er. Så kan dere heller se på det i morgen. Vi tar også med en rull med søppelposer. Det er alltid greit å ha bare liggende i bilen, sånn at vi kan kaste litt søppel og ta det med ut når vi stopper. Mer over til den snacksdelen. Vi er tross alt på ferie, så fant jeg en ny type med sørlandschips som jeg ville ha med. Det her er med trippel løk. Det er gul løk, hvit løk og ramsløk. Jeg vet ikke hva det er. Det var det vi har pakket med oss til roadtrippen. Husk å følge med på vloggene for å se hva vi holder på med på roadtrippen, hva vi får oppleve og alt det der. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!